Okay, hast du mich nervt? Jeg aner ikke hvordan dette ser. Sånn skikkelig creepy gamle hus. Og så var det et med faen, det var sånn... Hvordan skal jeg forklare det? Det bare så ut som det var flatt. Det var sånn gamle viser fra sånn der 1900-tallet sikkert, som lå på trappa. Det var sånn ødelagt gulv med øyebel for inn dit, og så var sånn melkekarton fra 1001-tallet sikkert. Skikkelig creepy. Melkekartonger er creepy. Ja, og så, jeg får jo hadde det skikkelig grei der inne, og får å leke rundt der, og få alt mulig. Og så, pappa bare, nei, det her tør jeg ikke, altså, bare får han. Og så kommer en gammel dame gående på veien og bare, dere får ikke lov å være der. Gamle damer. Ja, og så kontakt og eier han, og vi bare kjørte bort der for vår livet. Jeg skulle akkurat vise Kasper Sam & Colby, og jeg snakker om at de driver og explorer ting. Og nå er Kasper sånn, å, jeg har hørt at det er noen sånne ganger som er her borte, så vi må gå ned og sjekke ut. Og jeg er sånn, ok, du skal virkelig tvinge meg til det her. Ikke gå så fort da! Jeg er faktisk litt redd akkurat nå. Ja, det er inn denne døra. Her er tørkerommet. Den døra der leder ut, det vet jeg, fordi her har jeg gått før. Det var lys på. Ja, her var det mye. Nei, det er noen kjøleskap, frysestil. Ser du det? Ja. Der skal vi ikke inn. Det er ikke noe innpå her. Det er to dører her. Åja, det var inn her det. Men den... Where does that door go? Move, bitch. Get out the way. Ok, her skal vi inn her. Har du et lys? Det burde i hvert fall ha et lys. Nei! Ok, vent. Jeg må fylle det her. Fuck. Det lukter så skikkelig kjeller, skjønner du? Ja, det lukter poteter. Se, det er lys! Det er lys! Fy faen, hvorfor er du så død? Hvorfor får du meg til å gjøre det her? Jeg får kikk av det her. Samtidig som jeg dør inn, men du er livredd, så jeg er livredd. Ok, jeg er livredd. Jeg er også livredd, men... Men det går bra. Skal jeg se, jeg skal ta litt videre... Så dere kan se alt som skjer. Skal vi gå ned snart? Ja, er du på? I guess, siden jeg spurte om vi skal gå ned snart. Men hjernen min er sånn at det er nei. Jeg vet ikke. Ja, du har lyset. Jeg har ikke på meg sko. Har vi lov til å gå her? Noen har jo tydeligvis gått her før, siden det er lys. Altså, er det her sånn at du skal bygge? Åh, folk får ikke lov til å gå ned her lenger. Jeg tror folk har gått her. Ja. Jeg holder på å si, du får si ifra om det er bløtt, men det kan du ikke kjenne, fordi du har ut på sko. Fy faen, lys fremover. Så de kan se. What the fuck? We're fucking explorers, Kasper. Fuck, damn it. Skal jeg gå og hente, eller skal du bare gå rundt hjørnet og se om du faktisk er noe? Nei, jeg kan ikke gå! Ikke alene! Da har vi fått på skoene. Og så... Det blir mer tortur. Hørte du det? Jeg skulle hatt et lommelikt. Vi har lommelikt oppe på nettserie, men hvor mye strøm har du igjen? Aldri i livet at jeg er der nede og telefonen din går to på strøm, altså. 2%? Får du sikkert? 2. Jeg har... Jeg må bare forsikre meg at denne døra holder seg åpen. Sånn. Ikke si det engang! Du får ikke lov til å si det ordet! Ikke si det nå! Fuck, nå sa jeg det selv. Det er et fint bilde. Det lukter potet, da. Dette minner meg om gamle huset besteforeldrene mine hadde. Men det er jo lys her. Var det ikke lys? Hørte du det? Det er mye på bøkken. Var det? Jeg vet ikke. Det er jo lys nå. Jeg tror ikke det. Kanskje det er å danse? Men ikke flott. Kan du holde hånda min? Åh, fuck, ja.
Vi holder faktisk hender akkurat. Det sånn, oh fuck, det mye vann der. Hva det der? Ok, ikke se bakover. Det liksom det verste. Fuck. Ok, vi må rikke på de når vi skal tilbake igjen. Jeg i tårn. Hæ? I tårnet. Ok, det stopper her. Ok, det var ikke så stor exploring. Ok, kan vi gå tilbake nå? Mer lys. Skal du ta med et lys og bli hantet for resten av livet ditt? Hæ? Skal du ta med et lys og bli hantet for resten av livet ditt? Det var noen som var her nede. Jeg håper ikke. Hørte du det? Det var sånn, shhh. Eller sånn. Fy faen, kan vi gå? Kasper, ikke snu lysen da. Hold meg i hånda. Klesvask, eller hva? Jeg kom for å ta mine... Og så bare så du den døren var åpen, altså. Jeg så den døren var åpen, jeg kunne høre noen som snakket. Hvem er det, altså? Kan vi gå og se på skumle ting i stedet for å gjøre skumle ting nå? Ja, han er med! Å, Gud! Skal si noe. Nå er hjertet mitt kommet tilbake, ok? Jeg er toppen av noen skumle, så jeg gjør det. Nå, ok. Du vet, hele skolen her, det er jo stort. Nei, ja. Og vi får ned kjøkken på den siden, det var bare en liten bit. Ja. Det må gå ned her. Fuck you. Kanskje den til kjøkken ned her. Gud! Stop! Don't! Men det er sikkert bare black box og sånn. Ikke for å knuse drømmene dine, men det er sikkert ikke noe annet, så ikke... Ikke, nei. Kan vi ikke bare se på skumle ting? Ok, vi bare ser på skumle ting. Ok, egentlig så vil hjertet mitt litt grann fortsette, men... Ja, vi gjør det. Fuck. Skal vi sjekke ut alle dørene i black box? Vi må snart kanskje legge oss også, fordi... Må vi? Klokka 11. Nei, ikke rett frem. Det er klovnerommet. Ja. Jeg fucking sa til deg. Men du kommer ikke lenger enn klovnerommet da, fordi det står noe forbi den, eller ved siden av den siste døra. Hva faen? Batterirom står det, da skal du ikke gå inn dit, det er farlig. Det er greit, vi skal være litt tøffe, men liksom, kom igjen da. Eller jo, vet du hva, vi kan faktisk gå inn her vi. And do you know why? Nei. Because there's lights. Dette er jævlig stort. Åh, vent, du må hjelpe meg å gjøre dette epic. Ok. Shine a light. Fuck. Der. Der er klovnen. Akkurat der er klovnen. Men det er lys her inne, så det går fint. Sånn. Ja, det er en dør her også, men den er liksom stengt. Og den er faktisk stengt. Lurer på hva som er inne der. Oh, skolen prøver å gjemme noe fra oss. Men så sier vi sånn her, så vi må gjemme spenning. Fordi at det er sånn. Du får spenning av dører. Jeg får spenning av sånn her, går rundt sånn her på hele skolen, ok? Samme på hjertet innsatt. Det er klonen. Satanic stuff going on. Eller du kan trykke til å på kameraet. Hva er det? Ok, jo, altså... Vin-vin. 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 Har du sett The Shining? Ja.
Da skjønte du ikke den vitsen. Det var her jeg stengte Theodor i sånn 15 år. Kos. Lagde musikkvideo. Kos. Her er det uvedkommende ingen adgang. Å, det er oss! Jeg tror dette bare er sløyd og sånn. Ok. Det er en sløyd. Her så er det bare blackboxen sløyd. Det er ikke noe mer nå. Vi kan se om det er noen ekstra dører her inne. Jeg vet ikke. Oh, that's fancy. Nei, det er en annen video. It's late. Så du er helt svart. Så du vil. Skal vi? Jeg vil se på videoen da. Vi kan vi må ikke bruke opp all utforskningsmaterialet vårt enda. Hallo? Vi må jo ha det gøy en annen kveld også. And that's it. Fuck.